Ja, sånn ser da toget ut. Eller kahytten på den vognen her. Jeg merker det bare, ja, det her er nesten ikke noen som kan engelsk, så det er veldig mye sånn peking og, ja, døra mi var låst og sånn, så jeg kom ikke inn, og nøkkelen ligger her inne, sånn at noen hadde låst døra sånn før jeg kom inn. Men, det er nok greit nok. Jeg lurer på sånn, hvor jeg skal legge sekken min, altså der er ingen plass å legge den oppe for senga, liksom, der er... Men det er nytt da, i hvert fall. Det virker som det er ikke noe gammelt ræl, liksom. Ja. Gleder meg egentlig til å bare, ja, få kommet meg på plass. Jeg skal just være en til. Så det. Ja. Nei, men da prøver jeg å komme meg på plass her. Dobraje utra. Det er god morgen på russisk. Jeg har faktisk fått lært utrolig mye russisk nå av hun som jeg bodde på Lugar med. Så nå begynner vi å nærme oss Moskva. Det har vært, ja, interessant for å si det sånn. Og nå føler liksom turen virkelig starter da. Det var interessant å se hva som er på vinduet, det er alt mulig rart altså. Men nå er det bare 10 minutter igjen til, eller jeg er vel i Moskva nå da. Det er jo ganske en utbredt by. Ja, det er så morsomt å se. Det er tydeligvis her som ikke regler på om du er... Her kan du bare gå langs skinnegangene og over skinnegangene når du måtte passe deg. Det er jo interessant. Ja, nå blir det spennende å se hvordan det blir å finne frem til hostellet og alt det der. Jeg får vel bruke russisk-kunnskaper mine til å komme frem. Det skal gå helt fint. Hallo. Da har jeg kommet til mitt siste metrostopp på vei mot hostellet. Jeg har aldri sett så mye folk før. Det er helt svinnvilt. Så ja, det ja, jeg er tom for ord da. Så jeg har ikke hva dere hører med da, men jeg skal bare kjapt bare, ja, helt på å gå mot hostellet. Hadde litt lyst til å filme på metroen også, men der var det stappet altså. Selv om det er midt på dagen, klokka er 12 nå, så var det, ja, må liksom brøyte det litt vei nå da. Kanskje tenke meg hvordan det er når klokka er 4:30. Det er sikkert gale. Så, det er noe. Alt er stort her. Så, nei. Det er ikke så veldig bra luft akkurat. Jeg har pustet bedre, for å si det sånn. Så, og så får vi se hvordan det blir. Det blir bare 3 dager da, så, eller 2 dager egentlig, 2,5. Men, ja. Jeg skal prøve å finne hostellet, så prates med. Jeg har vært i Moskva i litt over 1,5 dag, ish. Og nå er jeg kommet til, reist til sånn her hva skal jeg si, rompark
men det også et romsenter her, som inneholder masse faktisk originale ting fra ekte oppskytninger av satellitter og alskens styr. Jeg regner med kanskje det sånn ting som enten her de fanger opp på bakken, eller som faktisk har landet igjen etter det ble skutt på. Så bortover her så det masse stjerner og sånn, og jeg tror det for hver eneste oppskytning siden 1950 eller noe sånt, så det en stjerne. Alt stender jo på russisk her da, så jeg prøver å tyde det så godt jeg kan. Prøvde å lære meg uttalelsen på et par bokstaver før jeg for. Og så har jeg jo på en måte, det har jo hjulpet å her faktisk en del skilt som står på engelsk, heldigvis. Det ikke hadde vært svært vanskelig å komme seg frem og tilbake her. Men så ved å lese de skiltene så får du jo en viss anelse om hvordan du skal uttale de forskjellige bokstavene og alt mulig sånn da. Sånn som C, S og PR og det som kan se ut som en litt rar N, det L, så ja. Det interessant. Jeg blitt ganske glad i byen so far, egentlig. Det så annerledes fra resten av Europa, det helt utrolig. Og billig det. Utrolig billig. Jeg kjøpte meg sånn 3-dagspass på metroen. Kostet meg 63 kroner. Noe som kanskje ville gitt meg 2 timer i 2 zoner på T-banen i Oslo. Så absolutt grei pris for den da. Og metrosystemet her, det et lite underverk, for å si det sånn. Det helt, noen av stasjonene helt utrolige. Sånn lysekrone og maleri og alt. Det faktisk verdt et besøk i seg selv. Bare ta metroen rundt omkring og se på de forskjellige stasjonene. Jeg har ikke nok sett dette her, men i bakgrunnen, men her en sånn ganske gigantisk statue av en rakett på et rommet. Så det jo ganske kult. Jeg tror under den statuen så det museumet. Så jeg tenkte jeg skulle prøve å få en billett der hvis ikke det for sent. Så ja, det litt sent nå fordi jeg måtte sove litt utpå. Jeg var helt skutt. I går i hvert fall så kom jeg på hostellet etter jeg kom fra Finland. Jeg sov jo på toget selvfølgelig, men jeg var helt død. Da jeg kom på hostellet så gikk jeg la meg sånn klokka 2. Sov til klokka 6. Så stod jeg opp og for ut og spiste litt og gikk rundt på kvelden. Og det Moskva på kvelden eller på kveldstid, det også utrolig fint. Masse bygninger som opplyst og ja, det ganske fint. Så sov jeg ute på i dag for å få igjen litt energi. I dag føler jeg meg bra, så i dag eller nå i ettermiddag, da skal jeg har nå kommet meg ut hit mot metroen etterpå stykket, og nå skal jeg inn og se på Rommuseet, og så inn igjen til Moskva, eller til sentrum, få meg noe middag, og så tenker jeg. Så, yes. Nei, men oss talast.